Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny serie jeg skal ha på denne kanalen. Jeg befinner meg nå i Sandefjord. Det bare den dagen etter Retrospillmessa-vloggen da, så vet jeg det. Det som skjedde i går natt, så fikk jeg en melding om fra Google Play at det har lansert Harry Potter, Wizards Unite, er nå lansert og er nå tilgjengelig her i Norge. Så det vi skal gjøre er at vi skal teste ut det spillet her. Skal vi se. Da stikker vi innom Wizards Unite. Sånn. Det vi tar opp der nå. Der. Jeg skal sette litt besikk på det. Så skal jeg legge ut første statuen. Sånn. Jeg skal bare gjennom noen småting her, så I'll be right back. Du skal være på vakt i enhver tid. Følg med på omgivelsene. Ja da. Ja, jeg prøver å sjekke inn omgivelsene. Akkurat nå så er jeg rundt i en flatt område her i Sandefjord. Ok, der har vi nå. Her ser det veldig interessant ut. Altså, da jeg tittet litt i går natt da, så oppdager jeg noe. Jeg bare prøvde litt i går natt da. Det er at jeg har befridd Hagrid. Rubius Hagrid, fordi han var opplevet av spindelved da. Så det jeg brukte faktisk en tilfølgelig skatt på Revenue. Så den kutter alt. Nå er vi er midt i Sandefjord, så nå har jeg lyst til å utforske litt mer. Skal vi se, hva er vi har her da? Ok. Mat gir deg formelenergi, som du trenger for å vinne over oppsporbarriere og kjempe i utfordringer. Følg glyfen for å motta maten. Ok. Skal vi se. Hva er det jeg får da? Åja, det er te. Åja, jeg får energi, ja. Ok, nå har jeg fulgt nok. Kom tilbake i løpet av... Åja, det er som sagt, det er en slags pokestopp. I stedet for å få nye ting da, så får du energi. Åh, det er så utrolig smart. Utrolig smart. Og er dette her da? Er det en slags annen vertshus, eller? Går den her på... Åja, det er et annet vertshus! Åja, det er helt utrolig! Ok, her har vi en annen ting her. Ok, jeg må ha tilgang til AR-modus hele tiden, så... Skal vi se. Tillatt! Altså, jeg aner ikke hva... Det er han delt ut forskjellige utfordringer her. Ok, skal vi se. Nå er vi her. Åh, herregud, hva er det her for noe? En bobleoppsporbarriere. Åh, herregud, det er en trusselnivå på... Ja, på den minste grenen. Ok. Sånn. Da bruker jeg evne jo. Hva slags skapning er det, ja? Æsj, det er ekkelt! Åh, det er slubbemakk! Ja! Ok, sånn ja, det er en magisk vesen, ja! Hør så, jeg får XP! Ja da, har jeg gått opp? Ja, jeg har gått opp i nivå! Nivå 2! Og jeg har lært meg en ny tylleformel! Ja da, det ser helt strålende ut, ass. Ok, det er slubbemakk. Plass i bildet. Skal vi se. Ikke skavåkeren. Vent sånn. Vent litt da. Sånn, ja. Da kan jeg sable inn klistermerker. Det er utrolig nice fra Harry Potter i verden. Sånn, vi fortsetter. Jeg har gått opp et nivå, ja. Nivå 2! Sølvnøkkel. Oi, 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 oi. Jeg har fått i mye kult her. Hebelses eliksir, og... Departementet setter pris på hjelpen. Ja da.
Hva skjer videre nå? Jaha, skal vi da. Bare ta litt her. Daglig gjøremål. Ah! Ok, fulgte vi alle oppgavene i det daglige gjøremålet. Etter ned oppsporbarheter, spise på versus to ganger, plukke opp en ingrediens eller flyttenøkkel fra kartet, brygge eliksir, ja, gå 0,25 kilometer. Dette er altså mine oppgaver for i dag. Herregud, det er mye rart. Å ja, det er sånne bonus, ja. Å ja, det er daglige belønninger, ja. Det er utrolig nice. Ok, jeg har gått opp på nivå 2. Er det noe spennende her da? Ja. Her kan jeg ta bilder av meg selv for å... Ok, jeg tror nok at jeg får endre litt på navnet her, så... I'll be right back! Ja. Nå har jeg endret på profilen min, så har jeg tatt en bilde av meg selv, og så har jeg lagt en, så har jeg lagt til en tryllestav, som er min, mitt stavkontroll, så, og så har jeg mulighet til å velge hus, og derfor så valgte jeg Gryffindor. Skal vi se, vi får se hva som er rundt omkring her da. Det er dette. Hva er det her for noe? Åja, det er malt skarab. Det er skarabe. Ja. Og så har jeg gjort noe nytt her. Åja, ja, jeg har fullført en plukk og begynner ingrediens. Da får jeg mer forberedt energi. Ja da. Utrolig stålende. Skal vi se... Nå får vi bare titte litt rundt her på... Ok, hotellet er der, sånn så... Jeg får stikke ned mot det bygget her. Altså, spillet er lyrelansert fra min tidspunkt. Og dette ser helt fantastisk ut. Her kan jeg faktisk gå akkurat som i Pokémon Go. Det er helt utrolig. Altså, hva er disse høye tårnene der egentlig? Festningens, badeparkens pakt. Ja, men hva slags bygningen er det egentlig? Vet du hva? Jeg tror jeg går dit. Skal vi se. De små stenene er vertshus. Der jeg kan fylle opp med min forbilde energi. Dette er en bra start på... Min karriere som en trylleforbild, da. Som, nei, tryllemann, trollmann. Det er fantastisk. Mens jeg går dit, da, så kan jeg titte litt her. Jeg er hjemme på velvet her. Dette er forskjellige eliksirer som jeg har tilgjengelighet. Helbredelseeliksir, Serk, Extomulo-eliksir. Potent, og så er det Barufios hjerne-eliksir. Hva er det den bunnen jeg brukte til? Gjennom dette 35% av maksimal utholdenhet. Jaha. Ok. Har vi fag? Jeg får ikke låse opp fag innen kreant nivå 6. Eliksider. Jeg får ikke tilgang på nivå 4. Velv. Nei, det har jeg vært. Oi, her dukker opp noe her. Det var en slags ny tydeligforbild ting. Jeg aner ikke hva de er, egentlig. Ok, jeg får bare lete etter... Hva er det for... Åh, hei! Oi, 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 ok. Nå se. Det er en elkong på pek tryllestaven mot målikonene. Når målen er full, fyller glyfen for å trylle. Presis trylling i bonusgade. Tyreforbild som treffer fiendene til å se fiendens utholdenhet. Når fiendens utholdenhet nærmer seg null, blir fienden sårbar, slik at du kan sikre deg seieren.
Fiender blir angrepet for å redusere utholdenheten din. Bruk parero for å redusere mengden utholdenhet du vil miste når du angripes. Parero, ja. Ok. Ja, hvordan gjør jeg det, ja? Åja, ja, jeg må holde i sikte. Ok. Der, parero igjen. Så. Åja, hva slags sekk er det? Jeg må fortsatt bare være igjen. Oh. Ja! Jeg må fortsatt... Ja. Skal vi se, der. Sånn. Hva slags trilloform brukte jeg egentlig? Skal vi se. Ah, kom igjen, sånn. Der! Damn boy! Du klarte det! Ja da! Det er en elkong. Raditeter? Er det det heter? Ok! Skal vi se, samle for første gang. Kom igjen. Få flere ting her da. Prøvning samme dag. Ja da. Sånn. Ok, hva er det svære? Ok, det er nok den statuen der som er denne svære den tingen her. Hva er det for noe? Det er noe små vertshus, det vet jeg. Åja, det er trylleutfordringen. Aha, det er forskjellige trylleutfordringer. Ok. Men det blir en annen video. Tusen takk for at du så på den første episoden med Harry Potter Witches Unite. Det synes jeg er utrolig gøy, altså. Jeg kommer til å ta denne trylleutfordringen i neste episode. Tusen takk for at du så på, så ses vi til en ny video snart. Ha det bra!